det å bli såret, det noe, jeg kan bli såret, du kan bli såret, du kan bli såret, alle kan bli såret på en måte. Sånn at jeg synes ikke at det egentlig et legitimt argument at noen blir såret. Det liksom, hvordan skal vi klare å leve sammen? Hvordan skal dine interesser ivaretas samtidig som det ikke går på bekostning av mine eller kvinner eller jenters interesser? Det jo der vi nødt til å forsøke å finne ut av hvordan løser vi det her, og det der politikere har bare sagt at nå vi så kine på å hjelpe transpersoner, og det et veldig fint utgangspunkt, og det godt ment, men i den konsekvensen av at man ikke konsekvensutredet hva lov om juridisk kjønn skulle medføre, så har det altså rammet andre grupper, og det må dere rydde opp i. Hvordan har det rammet andre grupper? Ved for eksempel at hanskjønn med penis kan gå inn I garderoben, og så kan en kvinne, dette har skjedd I Norge, hun kan reagere på det, og så blir hun anmeldt til politiet to ganger, som henlegger det. LDO tar saken, de dømmer henne for å ha trakassert dette mennesket. Og noe av grunnlaget fordi at denne kvinnen som da kvinne, hun blir kalt for privilegiert fordi at hun født biologisk kvinne. Og så klager denne kvinnen dette her inn, og så blir da til de over LDO, eller og så finner de to mot en at nei, hun har ikke trakassert. Og så fortsetter han I Bjurstrøm å snakke om henne til justiskomiteen som om hun har trakassert. Så dette rammer, og jeg, små jenter som, sitter, som I dusjen, og så kommer det et hanskjønn inn, og så hvorfor skal de ikke få lov til å reagere på det? Gjør de noe galt, da de slemme. Det kommer jo helt an på hvordan du reagerer, det å trekke det tilbake, ikke ville være der og vente. Men en helt annen ting jo hvordan du oppfører det mot vedkommende. Men har den mannen noe I den garderoben å gjøre sammen med små jenter? Og har jenter rett til å kunne si nei, jeg vil ikke ha menn inn I den garderoben her. Jeg bryr meg ikke om hvilken subjektive oppfattelse du har av noe som helst. Eller ikke jenter som er viktige? Hanskjønn skal ikke inn I kvinnegarderober, I jentegarderober. Jo, men jenter har, kvinner og jenter har rett til å ha kjønnssegregerte rom. Vi har rett til å kunne ekskludere hanskjønn, uansett hvordan de hanskjønnene, uansett hva slags motivasjoner eller oppfattelser, eller hva det nå enn skal være, på det basis av at kvinner og jenter hunnkjønn, og at vi har en kjønnsklasse som hanskjønn. Jenter og kvinner har rett til å kunne si nei, nå har du gått I feil garderobe, eller nei, du kan ikke være med på fotballelaget, og så videre.